Ja, president. Trysil, som statsministeren nevnte, har noen store utfordringer på grunn av flommen. Mange bolighus, næringsvirksomhet og infrastruktur er rammet. Trysil-samfunnet har etter min mening taklet situasjonen bra, og tryslinga fortjener ros. Så er det viktig at et samfunn som blir rammet så hardt av naturens utfordringer, får den hjelpen de trenger til forebygginger og til reparasjoner som da trengs. Vi har nå i det siste hørt noe om at det deler i hvert fall av forsikringsbransjen vil sende regninger til kommunene. Hva mener statsministeren om det? Statsminister Erna Solberg. President, det vil jo i så fall være et juridisk spørsmål om hvilke rettigheter forsikringsselskapene har overfor kommunene. Det kan ikke jeg på stående fot stå og kommentere her, uten at jeg på en måte har gått inn i vi har gått dypere inn i et sånt spørsmål. Men jeg tror det er en viktig påminnelse om at når vi driver gjenoppbygging etter en flom, så må man også se på faren for fremtidig flom, som jeg nevnte i mitt første svar. Det er nok sånn at flere kommuner må tenke at på noen områder så gjennombygger man ikke, men man må finne erstatningsområder. Det har vært gjort i noen tilfeller og gjør at man er mer rustet neste gang flommen kommer. Det har nok vært noen tilbøyeligheter til at man har bygget for mye på flomutsatte områder og ikke tenkt så mye over at dette faktisk kan bety ganske store ødeleggelser og kostnader for fremtiden. Det betyr at vi er nødt til å jobbe med den politikken i et samarbeid mellom stat og kommune, og der har også staten i tilfelle vært med på å bidra til nettopp den byttingen av områder for å sørge for at man ikke for fremtiden gjenoppbygger på et flomutsatt sted.